Hei, nå håper jeg du klar for den spennende oppfølgeren til forskuddsbetalte poster 1, nemlig forskuddsbetalte poster 2. I denne filmen så skal vi se nærmere på hva som skjer når det endring i en forskuddsbetalt post. Vi fortsetter med eksempelet fra film 1, som handlet om Sara Larsen, som har startet en butikk og hadde forskuddsbetalt husleie for 8 måneder, og hadde 2 måneder til gode ved årsoppgjør. Nå har vi gått ett år videre. Vi i 2015, og i løpet av 2015 så betaler Sara husleie for totalt 13 måneder. Det vil altså si at hun betaler husleie for perioden mars til desember 2015, pluss månedene januar, februar og mars i 2016. For hun hadde jo allerede betalt for januar og februar i 2015. Sånn. Vi kan da beregne husleiekostnaden på følgende måte. Vi kan ta det som var forskuddsbetalt for januar og februar, de 10 000 kronene fra i stad, så kan vi legge til det hun har betalt i 2015. Det var jo 13 måneder og 5 000 kroner per måned. 13 gange 5 000, som 65 000 kroner. Det altså utgiftene hennes i 2015. Så ser vi her at hun da har forskuddsbetalt for 3 måneder i 2016. Da må vi trekke ut igjen det hun har forskuddsbetalt for 2016, som altså 15 000 kroner. Husleia for 2015 derfor 60 000 kroner. Og da har vi tatt høyde for at det har skjedd en endring i det her med forskuddsbetalt. For i fjor var det 10 000 kroner i forskuddsbetalt. I år det 15 000. La oss se hvordan det kan føres i regnskapet. Og da begynner vi jo med det forskuddsbetalte her, som da vil være en inngående beholdning, eller inngående balanse. IB skriver jeg bare. Inngående balanse, forskuddsbetalt husleie, var 10 000 kroner. Det husker vi fra forrige film. For da hadde du allerede betalt husleie for januar og februar. I løpet av året her, så har hun betalt 65 000 kroner i husleie. Altså husleiekostnad på 65 000 kroner. Her ser vi altså 65 000 kroner som står på debitside på kontoen 6300 husleiekostnad. Den står da selvsagt på kreditside på for eksempel kassekredit eller en bankinnskuddskonto. Men det har vi ikke med her siden det bare et utdrag av regnskapsarket. Sånn. Dette jo utgiften, 65 000, ganske det her. Ser vi tallene. Og så det forskuddsbetalt for 2016. Den ser vi her på 15 000, mens den var på 10 000. Da har vi altså en endring i forskuddsbetalt husleie, som har økt med 5 000 kroner. Med andre ord, av de 65 000 vi har betalt i husleie det året her, så tilhører 5 000 kroner neste periode. Så økningen på 5 000 må vi kreditere på konto 6300 husleiekostnad, og debitere på konto 1700 forskuddsbetalt husleie. Da kan vi summere her. Da ser vi at vi har til gode, eller en fordring, på 15 000 kroner når det gjelder husleie. Altså vi har husleie på 15 000 kroner til gode. Det en eiendel, og det føres til balanse. 15 000. Da har vi summen her. Den summen stemmer jo overens med her, som altså blir en utgående balanse. UB forkortelsen på det. Da gjenstår å regne ut husleiekostnaden. Tar råbalansene, 65 000 på debitside og 5 000 på kreditside. Dette jo konto klasse 6, altså en konto som skal til resultat. Sier seg også selv, sitter en kostnad. Så forskjellen her, 65 000 minus 5 000, det 60 000 kroner, som husleiekostnaden og skal til resultat. Sånn. Summerer og ser at det likt på debit og kredit. Og her har vi da samme sum som her, altså kostnaden. Det var den spennende slutten på
nummer 2 i serien av forskuddsbetalte poster. Antar du ble litt overrasket over slutten,